sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en, ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle det faktisk, for jeg vet ikke om jeg vil kalle det en sminkevideo sånn sett. Jeg var på Normal her for litt siden, og fant mystery bags. Jeg kjøpte to stykker som det sto sminke på, eller makeup på. I den første fikk jeg en palett fra The Makeup Library. Dette er en Mineral Eye palett. Jeg elsker fargen i den her, for det er sånn typisk farger som jeg liker. Det er bare glitterfarger, men hei hå, det gjør ingenting. Jeg fikk også et mineral powder i fargen dark, som jeg er litt mer usikker på om kommer til å passe meg. Så fikk jeg en W7 Yummy Eyes øyenskygge. Den synes jeg også var veldig fin, litt sånn gullaktig brun. Og så fikk jeg en øyenbryngelé, lipgloss, alt det her er fra The Makeup Library, så jeg lurer på om det kanskje er et merke som skal ut av Normal. Og dette er i fargen Flame, veldig fin. Og så fikk jeg en W7 Lip Twister i Champagne. De lip twisterne her synes jeg er veldig bra, jeg har flere av dem fra før. Så det var det jeg fikk i den første mysteryboksen, den åpnet jeg på TikTok og Instagram, så derfor jeg bare viser kjapt frem hva jeg fikk. Og nå skal jeg åpne den andre, og så har jeg også tenkt til å prøve ut noen av de produktene her i dag. Det blir ikke en full sminkevideo, fordi som dere ser så har jeg et sår på ansiktet her. Det var en kvise som jeg ikke klarte å la være å pelle på, og nå har det blitt et sår. Så jeg har ikke lyst til å legge sminke over det. Vi får se hva det blir til. Disse mystery bagene er jo ikke noe de har hele tiden. Jeg så de hadde i byen nå, men Pia døtta meg fint forbi. Jeg var sånn, men Pia bare, no, no. De kostet 64 kroner, sa jeg det, hvem vet. Det første jeg fikk er en flaske med neglelakkfjerner. Det er veldig kjekt for Pia. Jeg bruker jo ikke så veldig mye neglelakk. Så har jeg vel fått enda en av, nei. Det er enda en palett, jeg trodde den var helt lik, men det var den ikke. For den første jeg fikk er Catch My Eye, og nå har jeg fått I Love You, altså som i eye, som i øye. Den var kjempefin den også, og det her hadde den litt matte farger. Det er morsomt at det var to forskjellige da. Så har jeg fått, sa jeg at dette var fra The Makeup Library, W7 Snow Flawless Miracle Moisture Priming Putty. Er det meg som er teit som ikke vet hva det er? Igjen, Normal er ikke sånn kjempeflink til det her, folkens. Jeg har jo åpnet en sånn pose før som var bare make-up i, hvor det var mye av det som jeg ikke kunne bruke, fordi det rett og slett så åpnet ut. Den her var ikke forseglet for noe som helst måte, og når jeg lukker opp, så er det masse fingeravtrykk inn. Hull, og du ser at den er blitt brukt. Gjør vi bare sånn med, og så legger vi den bort. Den skal ikke jeg prøve. Det er to ting til oppi her. Først er en neglelakk fra W7. Dette er i fargen, holdt på å si Shake Well Before Use, men det tror jeg bare var en beskjed. Jeg tror ikke det er nødvendigvis neglelakkfargen. Kanskje ikke de her har noen navn. Men det her er i hvert fall en, altså den matcher veggen veldig bra. Vet ikke om jeg synes den fargen var noe særlig. Jeg får vise den til Pia, så får hun se om hun synes han er fin. Mørk. Grønn, sumpgrønn farge. Ja, han er jo egentlig litt fin, men samtidig ikke en farge jeg ville gått for sånn selv. Men når jeg først har den, så tror jeg ikke jeg hadde hatt noe imot å bruke den. Han er liksom... Jeg synes han er litt stilig, altså. Ja, og det siste er W7 The All Rounder Color Pencil. Er det eyes, lips? Eller betyr det rett og slett at jeg kan bruke den overalt siden det står all round? Det var jo et fint spørsmål. Men i hvert fall, den her er fin å forsegle, så da er det greit. Det skuffer meg litt, altså. En ting er når ikke ting er forsegla, men når du da ikke har sjekket om det har på en måte blitt brukt, det synes jeg blir veldig tullete. Neglelakkfjerner, neglelakk, øyenskyggepalett og en blyant. Kjempefint. 64 kroner. Null problem. Nå må jeg bare hente et par produkter, og så skal jeg teste ut disse øyenskyggepalettene i hvert fall. Jeg tenkte jeg skulle teste den ene på det ene øyet, og den andre på det andre øyet, bare for at da får vi testet dem ordentlig. Jeg har her en L'Oreal Infallible 20 Hour Concealer Homemade i fargen Light, som jeg har tenkt å bruke oppe øya som en base. Jeg har lyst til å få disse fargene til å liksom skikkelig poppe. Jeg kommer til å se litt gæren ut, men det er lov. Dette er for testing. Jeg tenkte det at jeg kunne jo også forresten testet denne øyenbrynsgeléen. Innemellom bare bruker, til og med når jeg ikke skal sminke meg med noe annet. Hvis jeg har lyst til å temme øyenbrynene mine litt, så bruker jeg det. Dette var i fargen brun. Den kosten er pitteliten, kan minne veldig om denne make-up-mekka Easy... Nei, hva heter den? Easy Peasy Brow Gel. Skal vi se, så må speilet være sånn at jeg ser det da. Gir litt farge, så jeg må være litt forsiktig, føler jeg. Ikke gjerne den egentlig. Hvis du ikke vil ha mye farge, så må du bare presse veldig lett. Ikke ta så mye. I speilet her så ser det i hvert fall fint ut. Den første vi fikk er jo da, som sagt, fra The Makeup Library, og dette er
paletten Catch My Eye. Det var bare glitterfarger. Vi har en lys beige, så har vi en kopperfarge, en mørkbrun, og det som sikkert skal være gull, men som jeg synes ser litt grønn ut. Jeg begynner med den lyseste fargen, og så tar jeg den på hele øyelokket. Ok. Det var ikke så gæren pigmentering her, egentlig. Jeg tenker ikke at det at glitterøynskygge er kun for fest, halte jeg på å si. Jeg kan fint bruke en glitterøynskygge uansett. Kobberfargen i creasen. Det ser ikke ut som kosten plukker opp sånn kjempemye, men mest sannsynlig så... Den var ikke veldig pigmentert. Jeg ser også nå, fordi alle fargene er glitterfarger, så ser det ut som jeg er kjempetørr på øyelokket. Synes jeg her i det hele tatt, folkens. Kommer jeg sikkert til å få veldig mye. Nope. Jo, litt. Ja, når jeg tok og swirla den i paletten sånn 20 000 ganger, så synes jeg at pigmenteringen ble mye bedre. Men man måtte liksom jobbe litt for det, synes jeg. Og så tar jeg mørke brune, og legger den på øyelokket, fra cirka midten og så ut. Det var egentlig en veldig fin farge. Må jobbe litt med den nå for å få den til å dukke opp på øyelokket. Kan selvfølgelig være nå, fordi at nå har jeg jo andre farger der også. Og så bruker jeg en liten kost og går inn i det som er gullfargen, vil jeg tro. Og så skal vi legge det på innerste delen av øyelokket. Det blir på en måte litt vanskelig å bedømme, siden det bare er glitterfarger. Så tar jeg da en fluffy, fluffy brush. Og så bare går jeg over alt sammen. Og duser det ut der det skal. Jeg synes ikke det ble så gærent, ja. Ja, du må jobbe litt med disse fargene for å få dem til å dukke opp. Den drysser veldig, veldig lite. Noe som jeg også likte veldig godt. Så skal vi gå over på andre øyet, og så skal vi prøve den andre paletten. Dette er da I Love You, som i eye, som i øye på engelsk. Her hadde vi noen matte farger. Matt, brent, oransje. Matt brun. Vi har en shimmery gullfarge, og en shimmery lysfarge. I shimmerne føler jeg ganske like den vi hadde i den paletten her, egentlig. La meg sjekke. Hvis ikke jeg tar helt feil, så vil jeg si at dette er samme paletten, bare at her er det to matte, og her er alt shimmer. Men de to shimmerne i den paletten her, vil jeg si at også er i den. Samme fargene, så man trenger ikke nødvendigvis begge to, men bare at her er det matte da. Da tenker jeg egentlig at vi kjører samme rekkefølgen på fargene på det øyet her, som på det øyet, bare at her får vi også da noen matte farger. Vi tok den lyse over hele øyet, som også var glitter her. Jeg swirler ganske bra inn i her, og det er ikke sånn kjempe mye farge som kommer av på øyelokket, men det gir noe. Så tok vi jo da kobberfargen i creasen. Den er mer pigmentert her enn den var i glitterfargen, så her må vi være litt sånn forsiktig, tenker jeg. Og ja da, det er mye mer pigmentering på den mattefargen. Og da vil jeg jo egentlig si at jeg liker mattefargen bedre. Det er vel kanskje sånn at glitterfarger kanskje er litt vanskeligere å få riktig formel på, liksom. At glitter har det med å være litt mindre pigmentert enn mattefarger, kanskje. Samtidig så har jeg sett masse videoer om veldig fine pigmenterte glitterfarger også, liksom. Jeg synes jo den siden allerede syns mye mer enn på den siden. Men nå er jo den her litt mer blandet ut, da. Så blir det da den mørke brune på den ytterste delen av lokket. Igjen så er det her en matt farge, så pigmenteringen er sterkere. Og heisann. Og så går vi inn i innerste hjørnet med mørkeste glitterfargen vi har. Det jeg liker med å bruke noe matt, noe farge, er at det er lettere å liksom få det til å skille seg litt ut, da. Så går vi over med en fluffy brush og duser det ut. Jeg likte denne paletten bedre enn den som bare hadde glitter. For det er en klar forskjell på øynene mine, synes jeg. Da tar vi og krøller øynevippene. Og så går jeg inn med favorittmaskaren min. Dette er Essence False Lash... Neida. Essence Lash Princess False Lash Effect. Jeg har jo sånn 14 øyevipper, liksom, så det er jo ikke så mye du kan gjøre. Da er jeg ferdig. Jeg synes det ble best på det øyet, som sagt. Jeg har jo både en lipgloss her og en sånn allround pennen, som er innbruddsikker. 20 år senere så er vi endelig inne. Jeg likte den fargen her veldig godt. Dette er en sånn blyant. Når jeg liker å bruke lip liner og sånn, så liker jeg som regel sånne som den her er, som er sånn enten twist up, eller mykere blyant, det blir feil å si det også. Men den her var veldig myk å bruke. Den ga fra seg farge med en gang, så det liker jeg. Jeg vet ikke om de fargene her kommer til å matche noe særlig, men vi kan jo prøve.
Dette er jo bare en lipgloss, så... Den gir jo ikke fra seg så veldig mye farge, den gir mest fra seg shine. Jeg synes jo ikke leppene krasjet helt med øyneskyggen, så det er jo fint. Fornøyd med de produktene jeg har brukt i dag. Synes det var veldig synd at den ene tingen var brukt og åpnet, så sånt er kjedelig. Spesielt siden jeg har opplevd det før også. Så jeg sender nok en melding til normal og sier det at kanskje de skal være litt nøyere når de putter ting opp i mystery bagene sine, fordi at... Det er kjedelig å åpne noe, selv om du vet du har fått det billigere og sånne ting, så bruker man jo ikke det når man ser at noen andre har stått og døttet fingeren sin oppi det på en måte. Da sier jeg bare tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!